Nåverdi K0, evig tid, et eksempel. Du bestemmer deg for å kjøpe en leilighet for å leie ut. Du regner med å få 10 000 kroner i måneden i leieinntekter på den leiligheten. Anta at månedsrenta er på 0,5%, det vil si R er lik 0,005. Hvor mye er det meste du kan by på for leiligheten? Økonomisk sett så er maksverdien av leiligheten for det lik verdien av alle fremtidige leieinntekter. La oss skrive det ned eksplisitt. Altså økonomisk sett, så er maksverdien av leiligheten for det, maksverdi av leiligheten, for det er lik nåverdien av alle fremtidige leieinntekter. Det er lik nåverdi av alle fremtidige leieinntekter. Og alle fremtidige, det er det som er liksom det evige tidperspektivet her. Og da, altså derfor er den maksimale betalingsvilligheten for leiligheten lik nåverdien av strømmen av husleie. Og det her, som er altså månedsleia, det tilsvarer vår K, 10 000 kroner, som er altså vår terminkapital. Og renta er det her, 0,005. Så når vi da skal regne ut nåverdien til det som det tilsvarer, så bruker vi det resultatet vi har sett på i en tidligere video, nemlig at sammenhengen mellom K0, innskuddet vårt, verdien av leiligheten, og strømmen av husleie, terminkapitalen om du vil, 10 000 kroner, og renta, har denne enkle sammenhengen. K0 er K delt på R. Så la oss se på det. K0 er lik K delt på R, så start alltid med å skrive ned formelen først med bokstaver, og deretter tall. Ikke gå rett på tall, men skriv ned bokstavene først, og så tallene. Det er da 10 000 kroner, delt på 0,005, og det blir 2 millioner kroner. Med andre ord, maksverdien som du kan by på for den leiligheten her, hvis du skal tjene penger, og at du får da 10 000 kroner i måned i leieinntekter, så kan du maks by 2 millioner for den leiligheten her. Legg også merke til en annen ting. Dette er månedsrenta. Siden vi her snakker om månedsleie, som er altså strømmen av leieinntektene dine per måned, så må vi også se på den tilhørende renta per måned. Så den renta tilhørende, eller terminlengden på K, må tilsvare terminlengden på R. De må matche. Derfor er det månedsrente vi snakker om her, og månedsleie vi snakker om her. Måned og måned.